På godset til Vedel Jarlsberg utenfor Tønsberg har man lagt en ny dyrkbar provins til landet på hollandsk vis. Godset måtte avgi flere hundre mål dyrket jord til bygging av flyplass. I stedet skulle dette området tas fra havet. Fra Danmark ble det levert en pumpe som pumpet 18 000 liter vann i timen. Ellers ble det grøftet og gravd store kanaler. Det er første gang her i Norge at en har prøvd å stjele jord fra havet. Forsøket ble vellykt. 540 mål ny fruktbar jord. Omkostninger ca. 175 000 kroner.